Aylar fikk ikke alt til å stemme sist lørdag. Innimellom så ser det ut som sukkerspinn i motvind. Neste gang må du bli sukkerspinn i medvind i stedet. Skal vi ta Quickstep? Okay. Bring it on! Det er en fryktelig morsom dans. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Høres som Anne, vet du. Quick, quick, slow. Quick and quick and quick. Hva skjer her da? Slow. Quick and quick and quick. Dere kan forvente dere en morsom dans med masse energi. Det er en glad dans. Kan Aylar Li og Egor Filipenko komme til dansegulvet for sin Quickstep? Egor. Karianne, du smiler. Få høre hva du har å si. Ja, vet du hva, Aylar? Ute på det gulvet der nå så du ut som en dronning, altså. Det var sånn. To ting som veldig, veldig viktig for meg å se Quickstep, bare at man selvfølgelig danser i takt, og at man danser sammen som en enhet. Det noe av det som så vanskelig standard. Og det gjorde du så utrolig bra sammen med Egor. Ja. Så det der tar jeg med hatten for, altså. Det synes jeg var kjempebra, og masse lykke til. Tusen hjertelig. Stor applaus til Aylar og Egor. Det var en meget, meget fornøyd Karianne som ga tilbakemeldinger her nå. Så ut som en dronning på dansegulvet. Og det jo da danseduell i kveld, så uansett hva Karianne syns, så det viktig at man stemmer. Og hvis dere vil stemme på Aylar og Egor, så bruker dere nummerne som står på skjermen nå. Hei, flotte dansedronning. Hei. Var det en deilig tilbakemelding? Og det var veldig hyggelig å få litt gode tilbakemeldinger. Ikke sant? Ja, du har jobbet med holdning denne uka her, Aylar. Hvordan egentlig holdningen din ifølge deg selv, og hvordan skulle den være? Nei, litt sånn. Jeg sitter litt for lenge på skolebenken om dagen, så det blir litt slapp, så Egor har kjeftet meg veldig mye. Strekk, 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 ja. Jeg drømmer strekk. Men det virket jo som Karianne var veldig, veldig fornøyd med strekken din. Gratulerer. Det er veldig hyggelig. Ja. Egor og Aylar har jobbet beinhardt med Quickstepen denne uka her, og nå skal vi se hva dommerne vil belønne arbeidet med. Ærede publikum, her dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 8. Tor Fløysvik. Sukkerspinn i medvind, 10. Karianne Stensen Gulliksen. 9. Christer Tornell. 8. Vil du som Tor Fløysvik sende Aylar og Egor til topp på kveldens resultatliste? Da må du ringe 829-49-112 eller sende tallet 12 til 26-100. Ja, nå tror jeg vi må ta